ta spor og prøv. Ja, men det ikke sanda. Hæ? Det blir vanskelig sanda. Jo, du må bare prøve. Holde på noe mer her, eller skal vi gå bort til sanden? Ja, går bort til sanden, typer vi da. Ja, ja, ja. Men dette er jævla god trening, og... Jeg holdt opp der nå, holdt jeg annet gir, og jeg kunne kanskje holdt tredje, og så slurer han på clutchen over da. Men plutselig så var det så jævla løst på toppen der. Ja, men jeg, altså igjen, det er avhengig av tredje, jeg kjører tredje gir, altså. Ja, ja. Du må ha turtall, og ja. Du må ha fart på bakhjulet. Hva som er over på andre siden her da? Ja, det er hovedsporet på høyre siden, så er det flatt. Det er flatt. Det er der vi kom ned, det. Det er god plass. Ja. Og på, der hvor jeg kjørte opp. Så hvis du drar til venstre der, så er det rett ned igjen. Ja. Ja, så derfor jeg dro til høyre rundt ja, trærne da. Det var det jeg spurte om, hva som var rett over. Ja, ja. Ja, ja. Så ikke så rett over. Ja. Ja, her har de har sånne skytekonkurranser. Altså, det er grunnen til disse ja. Buene. Det kommer svartgrut og sånn, vet du. Svartgrut og rifler og halser. Skal du rige da? Thank you.
sier at det er ikke nok fare å kjøre rett over heller, for det er jo aldri nok brattere enn 45 grader. Så. Nei, vi kan jo se på andre sandtak også. Eller? Ja, kjøre bort hit. Ja. Kruseveien. Det er nesten litt skummelt når de holder på her, og plutselig så krasjer vi med dem. Ja, og han er på alt og han kjører uten hjelm. Ja, ja, ja. Det er kult det, vet du. Ja, jeg synes ikke det var så lurt. Jo, men hvis du har passert 20, så tror jeg ikke du skader deg, hvis du... Nei, nei, du må lue. Ja, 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 ja. Hvis du har lue eller caps, da går det bra. Jeg er imponert på sånne pappaer jeg, som kler på ungene sine hjelm og alt plutselig. Og så kan pappa bare kjøre varm sykkelen, så setter han på sykkelen i sandaler og uten hjelm og kjører, ikke sant?